Hei, mitt navn er Roar Brekke. Jeg trener her på Nomen Fitness i Sandviken. Jeg jobber som stand-komiker, og da er det senteret veldig greit, for det er åpent omtrent hele døgnet. Jeg kan trene formiddag, kveld, noe som helst. Jeg har jo trent på en del senter rundt omkring gjennom 30 år, og har sett en del forskjellige typer. Jeg har laget en liten parodi-kavalkade av en del av dem. Se om du ser noen du har sett.